Takk for det. Og det er så fint å se så mange som er interessert i barn og unge, og da i helsestasjon, skolehelsetjenesten og helsestasjon for ungdom spesielt. Det er første gang at det utarbeides nasjonale faglige retningslinjer for helsestasjon og skolehelsetjenesten. På bakgrunn av kunnskapsgrunnlag og retningsmetodikk. Arbeidet har vært prosjektorganisert med to arbeidsgruppeledere som har hatt hver sin arbeidsgruppe for henholdsvis helsestasjon 0-5 år og skolehelsetjenesten og helsestasjon for ungdom. Det har vært styringsgruppe og det har vært en bred sammensatt referansegruppe. Og vi har også hatt interne som har bidratt på fagområder som de har vært ansvarlig for. Ulike kompetansesentre har bidratt med både rapporter og innspill. Og så må jeg også nevne bibliotek og Nasjonalt kunnskapssenter for helsetjenesten, som har gjort både søk og kunnskapsoppsummeringer for oss. Tilsammen så fikk vi inn 250 høringsinnspill, som alle er gjennomgått og innarbeidet i den grad det har latt seg gjøre i retningslinja. Ja, det har vært et stort teamarbeid, og det har tatt tid. Vi har ventet på den, og jeg vet at dere har ventet på den, men nå er den endelig her. Og anbefalingene som også foreligger har vært tydeliggjort også opp mot lovverket, sånn at juridisk kompetanse har vært helt sentralt gjennom hele arbeidet. De nasjonale faglige retningslinjene er, som dere ser på foilen her, består av fire deler. Det er en fellesdel som vi kaller del 1, som omhandler blant annet virksomhetens drift og berører alle deltjenestene. Så har vi helsestasjon 0-5 år, skolehelsetjenesten 5-20 år og helsestasjon for ungdom opp til 20 år. Det er sånn at kommunene selv kan bestemme hva den nedre grensen er her. Men helsestasjon for ungdom er helt fersk. Den ble lagt på nettet i går. Så hadde jeg hatt med meg her, så jeg lukta trykksverte, men det gjør det ikke. Du kan laste ned fra nettet. Tidligere så har det ikke vært noen veiledere og retningslinjer på dette området. Man har forholdt seg til strategier, handlingsplaner om seksuell og psykisk helse, blant annet. Men det har det blitt jobbet godt etter, så dere som har jobbet med helsestasjonen for ungdom er godt kjent med det innholdet vi kommer med, som vi nå har sammenstilt i retningslinjen. Og i anbefalingene så sier vi litt om hva tjenesten skal gjøre, og anbefalinger hva tjenesten bør gjøre, og hva tjenesten kan gjøre. Retningslinja er digital, som sagt, og du kan laste ned fra nettet. Det er ikke en lærebok, det vil si at vi forventer at dere har den kompetansen som trengs. Men kompetanse er omtalt også i retningslinja. Ja, myndighetskrav, det gir føringer, og som det ble sagt her tidligere, og kommunene, de plikter å tilby helsestasjon, skolehelsetjeneste og helsestasjon for ungdom. Og barn har også en rettighet til å få helsekontroller i helsestasjon. Formålet er, som det ble sagt, det som står her, men i tillegg til lov og forskrift så har vi også forholdt oss til statlige føringer som primærhelsemelding, folkehelsemelding, ungdomshelsestrategi, seksuell helsestrategi, og så videre. Og tjenesten skal jobbe helsefremmende forebyggende. Det skal ha et fokus på frisk fokus, men skal også fange opp barn og unge som har behov for hjelp og oppfølging, og bidra til å avdekke vold, overgrep og omsorgssvikt. Tilbudet skal være universelt, og tilnærmingen både individuell og befolkningsrettet. Og det er gjennom det individuelle rettet arbeidet vi tenker at vi også er i stand til å se hva vi må gjøre som er mer befolkningsrettet. Hvis på skolen at man oppdager at mange barn er ensomme, det er mistrivsel, det er mye mobbing og sånn, så er det ikke nok bare å jobbe med den enkelte, da må man også gå ut og jobbe med miljøet for å få til trivsel i skolen.
Dette ble også sagt av forrige foredragsholder, men det som vi sier, en god ting kan alle sies godt nok, så jeg bare tar litt av det i hvert fall. Tjenesten er jo sentral i folkehelsearbeidet, i miljørettet helsevern og i smittevernsarbeidet. Og vaksinasjonsdekningen i barnevaksinasjonsprogrammet er blant verdens beste. Det er et mål også å forebygge livsstilssykdommer, som er nevnt her, og anbefalinger om blant annet kosthold, fysisk aktivitet og så videre, tar jo opp i seg akkurat det. Utjevne sosiale ulikheter og sikre likeverdig tilbud er det sagt også mye om tidligere, men det innebærer tilbud til alle uavhengig av sosial tilhørighet, og tilbudet også må gis ut fra den enkeltes ressurser og behov. Det vil si at noen kanskje trenger litt mer hjelp fra dere, og andre noe mindre. Vold og overgrep, det skal forebygges, avverges og avdekkes. Og en økt gjennomføring av videregående skole, tjenestene er sentral i det dere kjenner til, sikkert 0-24-samarbeidet. Frafall, tenker vi, kan forebygges allerede fra mors liv, og kan nå ha sammenheng med blant annet oppvekstvilkår. Og i den forbindelse så tenker vi at allerede i helsestasjon så er det viktig å snakke om samspill, tilknytning, språkutvikling, psykisk helse. Ja, og så er det tverrfaglig samarbeid som også har vært snakket om her. Og det som er at helsestasjonen er jo ikke den mest sentrale i barnets liv og barnets hverdag, men vi utgjør en viktig del av kommunens tilbud og bydels tilbud for at de skal kunne gi helhetlig tilbud til barn og unge. Vi har en sentral rolle i det helsefremmende og forebyggende arbeidet. Og mestring er gjennomgående i alt det som tjenesten gjør, og sentralt også i møte med brukerne. Og brukermedvirkning er, som dere vet, regulert i lovverk. Og forskning viser da at hvis en ønsker endring i ungdomsmiljøet, så vil det ha dobbelt effekt hvis ungdommene selv involveres. Så går jeg tilbake til del 1. Det kaller vi det fellesdelen. Sentralt i fellesdelen det er jo ledelse og styring. Og denne delen den belyser også betydningen av god forankring og et godt internkontrollsystem som sikrer at barn og unge får et faglig forsvarlig tilbud. Fellesdelen gjelder for alle deltjenestene, så må ses i sammenheng med hver enkelt deltjeneste. Jobber man for eksempel i skolehelsetjenesten, så er ikke den retningslinja helhetlig uten at man ser den i sammenheng med fellesdelen. Og det samme vil gjelde også for helsestasjon for ungdom og helsestasjon. Det må ses i sammenheng med fellesdelen for at den skal fremstå helhetlig. Del 1 setter også fokus på samhandling og samarbeid, brukermedvirkning og opplysningsplikt, altså meldeplikt til barnevernet. Og lovverket som omhandler tjenesten er ikke omtalt på en uttømmende måte, men det er visst relevante bestemmelser i de fleste av de anbefalingene i den delen. Og mer om styring og ledelse får dere også i senere foredrag. Del 2, det er helsestasjon 0-5 år. Den ble utgitt i februar, så den har dere kanskje gjort dere litt kjent med. Her er det 14 konsultasjoner som inkludert hjembesøk til nyfødte etter et standardisert program som er anbefalt. Og regelmessig møter mellom helsestasjonsansatte og foreldre tenker vi skaper et helt spesielt tillitsforhold. Og gir mulighet til å støtte og styrke foreldrene i deres rolle, normalisere unødvendig bekymring, forebygge, korrigere og avverge utvikling og som ikke er bra. Men også alvorlige forhold som vold, overgrep og omsorgssvikt skal forebygges, avverges og avdekkes her. Samspill og tilknytning mellom foreldre og barn er et gjennomgående tema i helsestasjon 0-5 år. Og samspill skal fremmes og understøttes der det går bra, men det må også korrigeres der det ikke er så bra. For vi tenker, eller ikke vi tenker, men forskning også viser at gjennom et inntonet samspill mellom foreldre og barn,
så fremmes en trygg tilknytning som innebærer at barnet opplever seg forstått og blir i stand til å regulere sine følelser. Og en trygg utvikling hos barnet vil også gi trygge foreldre. Retningslinjen viderefører mye av innholdet fra tidligere. Men vi har vel systematisert det på en annen måte, og noen nye anbefalinger er det også. Jeg vil spesielt trekke fram da vold, overgrep og omsorgssvikt, som vi også får høre mer om i dag. Vi har om barns seksuelle utvikling. Foreldrene skal få veiledning om barns naturlige seksuelle utvikling, slik at de har nok kunnskap til å snakke med barna om kjønn, kropp, seksualitet, trygghet og å gi dem grenser. Tjenesten skal også bidra til å forebygge, avdekke og avverge vold, som jeg sa. Men det jeg glemte å si var at vold, overgrep og omsorgssvikt så inngår også kjønnslemlestelse. Når det gjelder tann- og munnundersøkelser, så skal det gjennomføres i tråd med egen prosedyre, og den offentlige tannhelsen har ansvar for å gi dere faglig støtte, opplæring og veiledning i den forbindelse. Og så har vi trekt fram spesielt samarbeid med barnehagene som vi, på systemnivå. Og noe av grunnen til at det blir trukket fram ekstra, det er jo at man har samme målgruppe. Og på systemnivå kan man kanskje ha temakvelder, man kan ha undervisning, man kan ha kompetanseheving sammen. Når det gjelder på individnivå, så har vi latt det være opp til den enkelte kommune eller bydel hvordan de vil jobbe videre med det. Men det er også en viktig del av det. Da går jeg videre til skolehelsetjenesten, som kom i juli. Det med skolehelsetjenesten, det er fra 5 til 20 år, og barn har rett til en tilgjengelig skolehelsetjeneste, både i offentlig og privat skole. Skolehelsetjenestens kontaktflate mot alle barn gjør at tjenesten har et potensial til å nå alle, uavhengig av sosial tilhørighet. Og et hovedpoeng med skolehelsetjenesten er at den befinner seg der barn og unge er, og fungerer som en drop-in-tjeneste i tillegg. Og sentralt har vi trukket fram systematisk samarbeid med skolen for å kunne bidra inn i det og skape et godt fysisk og psykososialt miljø, så er det viktig at man samarbeider. Og også er det viktig med et systematisk samarbeid for å få gjennomført sine pålagte oppgaver. Det kommer det også mer om i et senere foredrag. Ellers er det to anbefalte konsultasjoner. Det er i skolestartalder, og det er på 8. trinn. Og mange temaer er det som inngår i disse konsultasjonene, som har egne anbefalinger. Det gjelder både psykisk helse, fysisk aktivitet, ernæring og så videre. Når det gjelder skolestartundersøkelsen, så skal alle barn få et tilbud i skolehelsetjenesten ved skolestart. Og undersøkelsen bør omfatte helsesamtale hos helsesøster og somatisk undersøkelse hos lege. Andre fagfolk, fysioterapi osv. bør også trekkes inn når det er behov for det. Det skal gjennomføres etter skolestart for å opprette kontakt med barna som går på skolen, og med deres foreldre, og skape et godt grunnlag for videre samarbeid. Og et godt utgangspunkt for barn med spesielle behov, og at man da kan samarbeide med helsetjenesten og skolen for å legge til rette for dem. Og så er det det at det kommer også nytilflytta, som gjør at det er en god start. Tidligere så hadde dere denne undersøkelsen på førskoleundersøkelse, men nå er det valgt altså å flytte inn i skolen. 8. trinn helsesamtale, det er et tilbud til alle elevene. Det gjøres mange steder i dag, men det er nyttig fra veilederen i 2004. Det var i veilederen fra 98, og så ble det tatt ut i veilederen i 2004, men mange fortsetter med det. Grunnen til at det er tatt inn igjen, det er fordi at det er et sterkt ønske fra ungdom å ha den konsultasjonen. Og vi tenker at tiden fra barn til ungdom er viktige milepæler i ungdommens liv. Tenåringer er et tidspunkt hvor de får mer ansvar, skal ta flere valg, og det er viktig å gi dem kunnskap og bekreftelse på hva som fremmer helse, og normalisere også vanlige utfordringer.
Og så håper vi jo at vi når gutta og menn generelt oppsøker helsetjenesten mindre, og vi håper at gjennom å gi dem et tilbud, så vil de bli kjent med helsetjenesten, og kanskje ikke at det blir så farlig å komme dit. Og regelmessig møter med elevene gjennom undervisning, konsultasjoner, gir jo tjenestene mulighet til å oppdage barn og ungdom som har behov for oppfølging og hjelp, og oppdage trender og utviklinger i skole og i lokalmiljøet. Så var det den helsestasjonen for ungdom, som vi har helt fersk, som jeg sa. Det er en drop-in-tjeneste, slik at ungdommene ikke skal behøve å bestille time. Det skal være tilpasset til ungdommens behov og tilgjengelighet er sentralt for dem. Åpningstider som gjør det at de ikke behøver å være bort fra skole eller arbeidsliv er også viktig. Og det er viktig også at det blir gitt informasjon som både når både gutter og jenter, men også dem med spesielle behov. Oversikt skal tjenesten ha over tilbud og andre hjelpetjenester og nettsteder som kanskje ikke kommunen de bor i eller bydelen har. Tilsammen så er det nå 13 anbefalinger, og sentralt er jo seksuell og psykisk helse i denne. Og tjenesten skal ha særlig fokus på å fremme trivsel og mestring, forebygge uønsket svangerskap, forebygge og behandle seksuelt overførbare infeksjoner, forebygge og avdekke psykiske vansker og lidelser. Og det anbefales et kjønns- og legningsnøytralt språk i all formidling og kommunikasjon. Dette for at det skal sikres åpenhet, inkludering og anerkjennelse av kjønn og seksualiteter. Og for å forebygge diskriminering og for å ivareta en trygg ramme for at den enkelte ungdom selv kan definere hvem hun eller han identifiserer seg med, som og eller også tiltrekkes av. Og samtaler med ungdommene må ta utgangspunkt i deres behov og ressurser og tilpasses den enkelte. I alle samtaler så må man være oppmerksom også på eventuelle bakenforliggende årsaker til henvendelsen. Og spesielt når årsaken kanskje virker litt uklar når de kommer, eller det kan være mistanke om at det er andre årsaker til henvendelsen enn den som formidles, eller at ungdommen ønsker eller forsøker å formidle noe enn det som kommuniseres direkte. Vi vet at årsaker som ensomhet, mobbing og vanskelige familiesituasjoner, rusproblemer, vold og seksuelle overgrep, for å nevne noe, kan oppleves som skambelagte og være vanskelig å ta opp for den enkelte. Og det er også grunn til å være spesielt oppmerksom på lesbiske, homofile, bifile og transpersoner. De kan være usynlige for hjelpeapparatet, og vi tenker at ansatte som har et kjønns- og legningsnøytralt språk, vil kunne gjøre at de også lettere kan åpne seg. Så som dere ser av den tegningen her, så er det da den fellesdelen har vi tegnet litt stort, og så ser vi at alle henger sammen med den fellesdelen. Og så har vi jo også henvist litt til samarbeid mellom skolehelsetjeneste og helsestasjon for ungdom. Vi prøver jo å ha en rød tråd gjennom hele livsløpet, i hvert fall i barne- og ungdomstida. Implementering av retningslinjer. Retningslinjene er jo ikke rettslig bindende, men faglig normerende for valg som anser å fremme kvalitet, god praksis og likhet i tjenesten på utgivelsestidspunktet. Og rådene og anbefalingene som gis i retningslinjer skal hjelpe dere til å ta gode beslutninger og bidra til å redusere uønsket variasjon i tjenesten og fremme god kvalitet i helsestasjon og skolehelsetjenesten. Men helsepersonell må vise faglig skjønn i vurdering i møte med hver enkelt bruker for å ta hensyn også til individuelle behov.
Så en oppfordring helt på tampen til dere blir jo da å ta i bruk retningslinja. Jeg regner med at dere kanskje er i gang med arbeidet allerede. Lag en plan for arbeidet, kanskje sette av 1-2 virksomhetsdager og gå gjennom anbefalingene for å tilpasse dem det tilbudet dere har i dag. Ta gjerne utgangspunkt i barn- og ungdomspopulasjon og om det er utfordringer som gjelder spesielt for deres kommune eller bydel. Det er ikke sikkert at dere har nok fødsler til å ha gruppekonsultasjoner sånn som det er anbefalt. Da kan det være å se hvordan kan vi kan løse det. Er det andre måter gjennom barselgrupper eller andre ting vi kan gjøre for å løse dette her? Vi vet at flere av de anbefalingene vi har kommet med gjøres i dag, så sånn sett så er det ikke så mye nytt i den forstand, for dere har 14 konsultasjoner også i dag. Men det er lurt å tenke litt hvordan og hva kan vi gjøre for å implementere og ta dem i bruk. Er det noe vi gjør som kanskje vi kan slutte med, som ikke er så aktuelt lenger? Og er det områder vi trenger mer kompetanse på? Det er også noe man må vurdere i forhold til kompetanseplan og se. Men alt dette kan dere mye om. Og så det gjenstår for meg å ønske dere lykke til med implementeringsarbeidet. Og så håper jeg at dere tar retningslinjer i bruk. Takk for meg.